Altså, alltid så det jo sånn at den har lyst til å gjøre noe nytt. Og så, vi har jo gjort det vi holder på med i ganske mange år, egentlig. Ja. Og det mange som har spurt om vi ikke skal gjøre noe sånt opp igjennom våre. Siste året har vi tenkt tanken selv. Til og med vi har tenkt det. Ja, men i og med at det var ny plate og litt jo hei. Ja, og i og med at det var høka, ja. Så var det jækla greit å kunne gjøre. For det er jo på en måte toppen av kor i omvegnen, så da er det utrolig artig å kunne gjøre det sammen med et så bra kor. Det gjør jo at vi går og glad oss litt. Vi har gått og glad oss ganske lenge, så... Mannskoret ser frem til her. Rosenborg, laget Rosenborg, gjennom seier og tap, i glede og sorg, laget Rosenborg. Jeg tror det blir utrolig artig åt både oss og koret, og så tror jeg at det blir ganske artig åt dem som er publikum, og som har sett både oss og koret i andre sammenhenger tidligere. At det kan bli en kulturbegivenhet, som det heter, faktisk. Jeg tror det er kjempe, ja. Så det... Og statu, altså. 5. april. 5. april, det sa ikke han, men det er 5. april. Lørdag, da. To konserter. 5. april. 5. april. Familiekonsert klokka 4, og så er det, ja, vaksinkonsert da klokka 8. 8. Med påfølgende moro. Ja, det er bra. Vi glad oss. Treffes i Soknedal. 5. april. Klokka 4 og 8. 16 og 20 på bjørn.